Nye Veier AS fikk i oppdrag å oppgradere E16 fra Kongsvinger til Kløfta. De valgte å bestemme seg for 110 km i timen og utrede helt andre korridorer enn den eksisterende. Ingrid Helene Østvold inviterte oss med på skogtur opp til en gapahuk ved Fenstad. Hun ville vise fram stedet hun går til for å få ro, og som ligger rett ved en av traseene til ny E16. Det er helt stille, altså. Det er så deilig. Du hører bekken og dyra fra åa også. Hvor er vi nå? Akkurat nå er vi ved gapahuken ved Mobekk, som det blir kalt. Mobekkdammen er en liten dam nede ved åa i Dumpa her på Fenstad. Det er jo et utkikkspunkt, for å si det sånn, og samlingssted for veldig, veldig mange. Og på en sånn solsynsdag som vi har nå, så ser man jo veldig, veldig mye av Romerike og Nes, og ser faktisk helt inn til Oslo. Det er et fint turmål for veldig mange. Det er mange barn som begynner å gå hit som det første turmålet også, for det er ikke så langt å gå opp bakken da. Ha med seg soveposer og ligger i gapahuken. Så det også er jo et sånn, det er så fint sted for de minste da, å starte sine egne første turer alene også. Nei, det er et godt brukt sted for mange. Mm-hmm. Hva er det dette gir deg å være her? Det gir ro. Det å komme seg ut, rusle seg en tur og lufte tanker og eller gå tur med gode venner og sånne ting også. Mm. Billigere enn treningssenter. Det naturlivet som er her, liksom, det synes jeg er veldig spesielt. Vi har det veldig nært på. Liksom. Altså, fuglelivet her er enormt. Det merket jeg jo, selv om jeg bodde liksom på felt i Fenstad før, og bare flyttet da 2 kilometer lenger bort til skogkanten. Ja. Det fuglelivet, jeg har aldri opplevd maken til fugleliv. Liksom. Du blir vekt på morgenen på en måte, av fuglekvitter og liksom sånne ting. At det høres nesten litt sånn klisjéaktig ut, at man tenker bare, åh, det er jo ikke sånn. Men jo, vet du, det er sånn faktisk. Hvorfor vil du ta med meg opp hit? Det er for å vise hva vi har, da. Altså, det er noe vi har, og vi ønsker å bevare det. Vi vil ikke miste det. Kjenner jeg får faktisk klump i halsen og tår i øya, fordi det er så fint her. Jeg tror ikke alle skjønner egentlig hvor fint vi egentlig har det. Og det er det å prøve å få andre til å forstå hva man tar vekk, da. Hvor ofte er du her oppe? Så å si nesten hver dag. Starter ofte turrunden med å gå den veien her. Eller gå forbi her da. Men vi er oppe i skogen, her er vi hver dag. Jeg flyttet jo hit for å få ro. Og ha ro i livet mitt liksom. Sånn at det å vite at det skal bygges noe så å si rett utenfor stuedøra. Det er jo ingen som vil det. Men man må jo kunne klare å tenke annerledes. Og vi er mange som bor her, selv om det ser ut som det er spredt mellom bebyggelsen. Og ikke minst dyreliv og naturen, da. Vi har ikke så mye gjennom, egentlig. Grunnen til at du er redd for at dette skal forsvinne, er jo at det er den nye 16. Ja, det er jo det. Ja. De har jo tenkt 2 traséer her, så, men den ene vil gå rett nede på den ene jordet vi ser bak her. Så det er liksom... Hvis den ene av A-traseene blir valgt, så vil vi sitte og se rett ned på den her. Ja, da vil vi se rett ned på den. Og da blir det jo ikke så stille lenger. Da blir det biltrafikk. Solnedgangen blir ikke like fin, liksom. Med en E16 i bakgrunnen. Det gjør den ikke. Det er sånn som er vi helt stille nå, så hører vi bare knittring, og så hører vi fugler. Ikke sant? Det er derfor man merker sånn som nå, så er man jo ikke så mye i byen lenger. Men det beste, som, hvis man har vært en dag i Oslo, da, å komme hjem og så bare sette seg på verandaen og så ikke høre noen ting. Det er da man merker det trykket som er på øra på en måte. Så hvis du hadde politikerne i Nes foran deg nå, skulle du sagt til dem da? Bare hør. Bare vær helt stille. Trenger ikke å si noen ting egentlig. Du ville bare tatt det med deg opp? Ja, bare gitt dem en kaffekopp her. Og så bare sagt, bare sitt her litt. Bare ta dere en tur opp hit. Anbefaler dem å rusle seg en tur opp hit, for det er ikke så langt å gå.
Det klarer alle. Ta med seg familie eller barnebarn eller ja, hva som er også. Fyre opp bålpanna og eller ta ettermiddags, altså kveldsmaten her, for eksempel. Det å få solnedgangen rett bak oss. Nei, det bare ikke riktig. Det skal gå noen vei her. Det ikke det. Skal vi rusle på en lengre tur inn i skogen, Kai? Hæ? Ja. Ta oss en liten runde. Ja, nei, husker jeg. Ja, Alaska husker jeg. Veldig mye grønlandshund inn.